Nå er det snart tid for den siste stavemiksen på en stund, i hvert fall frem til, til august. Ja, for vi fortsetter med den i august, det håper jeg. Ja, klart det. Og det er Bjørte som har blandet sammen, det er ja. Home Edition. Og det er en kode, køde. Ja. Vi gleder oss. Radioresepsjonen. Radioresepsjonens stavmikser. Hjertelig velkommen. Hjertelig velkommen. Dere to kan gå ut, brødre. Så skal jeg lede. Jeg vet ikke hvilken uke det er i dag. Kanskje Tom Andreas sendte inn. Shit, jeg har ikke helt oversikt selv heller. Yes, hjertelig velkommen. Da er Tore Steiner ute. Ja, altså, hjertelig velkommen til stavmikseren i dag. I dag er det en køde, og egentlig så burde jeg klart å kunne komme på denne køden selv, men det var Magnus Helgesen fra Bergen, og hans kompiser på kontoret til Grand People, som kom på denne køden her. Og det er rett og slett en underbukshumorkøde i dag, for det som er stavmikseren i dag er laks, løk og kesam. Laks, løk og kesam. Kom inn! Ja. Må kanskje finne litt papir som dere kan notere på. Uke 15 er det vist. Uke 15! Vær så god. Nå spiser vi med og av. Yes, det er en arisk mikshaltepsen. Den er veldig hvit, altså rødhudfarget. Du, nazi, Tore. Ikke nazi, er det ikke lov å si arisk heller? Og det ser kjempegodt ut. Ja, det, kanskje det er ganske godt. Kanskje det var veldig rart. Det var, smaker sommer, det minner meg om sommer. Har du noe med sommer å gjøre? Er det koden? Nei, sommer er ikke koden, men det er nok ting man kan spise på sommer. Jeg klarer det ikke. Jeg synes det er så lukt vanskelig. Lukt litt på det. Det minner meg om noe jeg spiser om sommeren. Ja, det sa Steinar. Nei, det var du som sa det i sted også. Jeg sa det, de kanskje kan spise om sommeren. Ja, det sa det, hørte jeg du sa. Ja, hvis jeg skal gi et lite tips til dere, så er den ene ingrediensen, den har jeg aldri hatt i mitt hus før, men jeg vet at dere har hatt den hjemme i deres hus mange ganger. Ja, men jeg mener da i familiehuset deres hjemme. Å ha det hjemme. I huset, det er litt vanskelig det der. Nei. Den er så hvit, så hvit. Nei, ja, egentlig ikke. Jeg trodde ikke det skulle være så veldig vanskelig. Du hadde mitt hus hjemme på Holbladet, ikke? Ja, i familiehuset med Sissel og Erik. Og så har vi ikke hatt det siden vi var i familiehuset. Nei, det vet jeg ikke noe om, men det er i hvert fall vi har snakket om at dere har hatt det der. Men er det... Er det et shade av rosa, eller er det bare jeg som ser det? Ja, det er et shade av rosa, men ikke akkurat rosa, men det er en farge som har gitt det en... Shade, eller, ja, rosa. Det kunne kanskje... Ja, jeg skal ikke røpe mer. Ok. Tenk at det er en køde også her. Ja, riktig. Jeg har en veldig rar, besvarelse. Jeg har en, jeg jo. Ja. Da skal vi ta Steinar først. Ja, jeg tror... Har du skrevet noe, Tore? Absolutt. Få se, har du skrevet noe? Ikke juks. Nei, ikke juksen. Er det noen ny regler at du skal se hva jeg har skrevet før jeg sier hva som står der? Beltrø! Jeg tror det er frokostsalat. Heil. Ok. Rømmekolle, hva faen er det? Og kaviar. Ok, rømmekolle og kaviar. Hva sier du, Tore? Jeg tror, skal jeg først si hva jeg tror var køden her? Køden er havet, og så tror jeg det er fisk, reker og fiskeboller. Reker og fiskeboller. Tror du ikke det, Sannar? Køden var underbukset, og det som var i stavmiksen i dag... var løk, kesam og laks. Laks! Det er fisk! Ja, men jeg sa kesam i rømmekolle. Rømmekolle er ikke kesam! Fisk er laks! Jeg har vunnet! Jeg tror Steinar har vunnet. Nei, jeg får bare tøys. Det var deg. Jeg skal ikke happe på en sånn. Ja, nettopp. Da tåler jeg kule for Uncle Sam, som jeg pleier. Ta en kule for Uncle Sam og Steinar. Ta en kule. Vi snakket om rømmekolle her en gang, så synes jeg... Ja, men du snakker så mye om kesam. Jeg har aldri hatt kesam i mitt hus før i går. Er det kesam vi hadde i barndomshjemmet? Ja, det har jeg menet. Det fantes ikke kesam da vi var barn. Jo, det har jeg snakket om at det var kesam. Det der var villedende køde. Ja. Veldig dumt. Underboksa, det var drita vanskelig da.
Ja, ja, ja. Hvordan skal du klare å gjette det? Nei, altså, hadde du underbuksa som vært, vært sad, piss og bæsj? Hei! Ja, men det var jo på en måte metaforer for sad, Adilis tingene. Nei, det var... Var det det, ja? Ja, det var det som var hele poenget. Metaforer, si det, ja, var det? Humor. Underbuks og humor-relaterte produkter. Laks, løk og kesam. Laksløk. Men herregud, laks, løk og kesam, det er jo et, åpenbart en rett. Det sa jeg, hvis du steker dette her på 200 grader i... Det er ikke stekelaks. Du kan lage sånne, der, sånne små... Sånne lapper av det. Ja, lakselapper. Åh, oh, sånn. Ja, jeg skjønner. Ja, nettopp. Yes. Men gratulerer til Tove. Jeg tar det kule for Kolsheim, ja. Tusen, tusen hjertelig takk, Bjørte. Tusen, det var hyggelig. Stavmikseren er over for denne gang. Jeg har tapt over 50% av gangene, bare så du vet det. Ah, du må jo sjekke... God sommer! Sjekk smaksløkene dine, Tore. Nei, Steinar. Steinar, det er jeg. Hei til deg. Jeg prøver å bli dere. Vi snakkes. Ja, ja. Dette er... Dette er Petre. Tenk deg, han er så ung, og han er din lille guttevenn, Bjørte. Ja. Jeg vet ikke om Lido Lido synes det er så kult at jeg nevner det hver gang vi spiller han, men han er en eksnebø av deg, er det ikke sånn? Ja, ja. Han er jo fortsatt en guttunge. Han synger jo om at ja, ja, han ikke har legget til å komme inn på utesteder og sånt, så det må være greit en periode til. Ja, ja, ja. Ja. Det var du som sporet han inn på musikken, Bjørte, i sin tid. Ja, det er... Så det er bra det trommesett. Det står, ja, det står på nettsiden hans. Ja. Det snill onkel... Gjør det? Gjør det? Ja, ja, står det. Gjør det? Den snill onkelen er Bjørte, altså. Fy sør. Vi skal runde av sendingen. Jeg vil bare si at vi legger en sesong bak oss. Det har vært veldig hyggelig å ha disse sendingene nå, nå etter jul, og vi har satt stor pris på å være i kontakt med dere lyttere også. Enighet. Så fortsett å sende oss ting og tanker, hvis dere har lyst til det. På... Mest ting, mest ting. På e-post, tenkte jeg først. Ja, okay, okay. Ja. Men send oss gjerne morsomme lenker, vi synes det er veldig gøy. Ja, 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 ja. Og vi ser gjerne ting også, kjeder, brosjer, ringer og så videre. Ja, det kan sølger. Du se. Sølger, ja. Ja. Og vi elsker dere overalt på jord, og dette er jo et samarbeidsprosjekt mellom oss og dere, så takk for at dere er der. Nå, frem til 15. august, da vi er tilbake igjen, så kan dere jo laste ned podcaster, som dere kanskje ikke har hørt før. Gå på nrk.no/podcast, eller gå på nrk.no/rr, og les mer om podcast og hvordan du gjør det. Bjørte? Ja, jeg bare takker for eller på gjensyn, gjenhør, på gjenhør, gjenhør ja. Ja. Vi gleder oss til å komme tilbake inn allerede. På gjenmunnen til høsten. Ja. Vi elsker dere. Ja. Så, yes, skytte. Hei, hva er du driver med? Hva er du driver med? På baksida. På baksida, det er et sårbar område. Ja, baksida er et sårbart område. Ok, etter oss kommer sexy direkte fra Bergen med Toto og Tarjei. Vi sier ha det bra. Ha det bra. Ha det bra. When you came in. Du hører nå en podcast fra NRK P3. Hent flere podcaster fra NRK på nettsiden nrk.no/podcast. NRK P3.